Nå har vi hatt de forskjellige typene sukker oppi hver beholder her, og hver beholder er merket. Bomull, stivelse, melkesukker, farin, vanlig sukker, druesukker og fruktsukker. Så har jeg Benedictsløsningen på den flasken her, så skal jeg tilsette litt vann til hver av de her. Og så skal vi ha Benedictsløsning oppi hver av det. Vi må ha noen dråper av det. Oppi. Veldig merkverdig dråpeteller i de flaskene. Da er jo alle de her blå til å begynne med. De lyseblå. Så det vi nå skal gjøre, det er å sette det her på vannbad. Så her har jeg en sånn plastbeholder som skal brukes til vannbad. Det er kokende vann fra en vannkoker. Sånn. Det er vel basilien her nå. Det er litt vanskelig å få den her ned i vannet. Vannet er jo kokende. Sånn. Og der havner den ned i vannet. Da kan vi se fargen til de forskjellige stoffene. Relativt tydelig etter hvert som tiden går. Kanskje røre litt ned i bomullet her, for det er litt. Du ser at helt fra starten her så begynner fruktsukkeret å reagere. Du ser at det blir dannet. Det er allerede brunt og grønt oppi der. Så ser du her borte på melkesukkeret at noe av det samme begynner å skje, og det samme for druesukkeret. Men det går veldig mye saktere for druesukker og melkesukker enn for fruktsukker. Vi ser fortsatt ingen reaksjon i vanlig sukker, i stivelse eller i bomull, altså cellulose. Jeg skal zoome litt en gang. Men da ble jeg nødt til å stå og holde i stativet. Reaksjonen er sterkere i druesukkeret enn i melkesukkeret. Mens helt klart sterkest i fruktsukkeret. Man kan kanskje si at det er omtrent dobbelt så sterkt i fruktsukkeret som i druesukkeret. Og så da dobbelt så sterkt i druesukkeret som i melkesukkeret. Og det sier noe om den reduserende evnen som hver av de sukkertypene har. Det kan forklares ut fra oppbygningen til de forskjellige sukkertypene.
Jeg tror vi stopper der. Og så sier vi at den reaksjonen er grei.